Jepp, da vi tilbake med episode 3 i serien om arv, genetikk og bioteknologi. Og i episode 3 så skal vi gå enda tettere inn på det som går på genetisk kode og proteinsyntese. Proteinsyntese, den jeg ikke tenkt å vise deg her, det skal du se på en fin animasjon på viten.no. For det finnes det også en del animasjoner på nett, men den på viten er veldig bra, for den tar tak i det mest sentrale og det enkle. Og så at det passer egentlig til de problemstillingene som vi har i den sammenhengen her. Men litt mer inn på det der genetisk kode, da. Nå skal dette handle om proteiner. Og vi tar en sånn kjapp repetisjon på det med proteiner. Du husker på at det var en lang kjede med aminosyrer som hang sammen. Det har vi drivet og jobbet litt med i forbindelse med matvarer og næringsstoffer. Og det minste proteiner, eller de minste proteinene jeg kjenner til, har bare 52 aminosyrer. Mange av proteinene her har over 2000. Så vi må bare passe på at vi får satt det der rett sammen, vi får bygd sammen aminosyrene i rett rekkefølge. Merk deg, rett rekkefølge, det blir kjempeviktig her. Og proteinene brukes jo til alt mulig, altså. Selvfølgelig så er det noen muskler, og vi snakker om transportkanaler, cellemembraner og kjertelvev. Vi har pratet så vidt om hormoner, ikke snakket så mye om hemoglobin, altså det stoffet i de røde blodcellene som binder oksygen og tar det med seg rundt i kroppen. Men vi har snakket litt om enzymer. Og alt det der er altså med på å bygge deg og styre deg, og ikke glem denne at det er faktisk proteiner som er med å styre adferden din. Bare tenk på det med hormoner. Vi er litt bekymret hvis folk får i seg for mye anabole steroider, for da blir det altså produsert for mye testosteron, og da blir jo folk litt utrivelig å ha med å gjøre fort. Så proteiner er altså viktig her, men ha i bakhuet hvordan skal vi få satt sammen aminosyrene på rett måte, det vil si rett rekkefølge, slik at vi får til de ulike proteinene som vi skal. Og så husker du også på det at når vi jobber med for eksempel amylase, amylasen, den skulle spalte opp et polysakkarid, her tegnet med glukosemolekyl, så skulle altså et stort molekyl komme ned i her og klippe den bindingen der. Og da ser vi at dette her må ha rett fasong, det må ha rett 3D-struktur for å klare jobben. Og for å få til det, så må rekkefølgen på de aminosyrene være helt bestemt, for det er rekkefølgen som bestemme 3D-strukturen. Så jeg maser litt om det, for det er innmari viktig i den sammenhengen her. Og jeg skal mase litt mer. Baserekkefølgen er kjempeviktig. Igjen så ser vi DNA-molekylet, så kommer da basen oppover sånn. Vi bryr oss ikke så mye om det her. Det her vangene i stigen, vi er altså på jakt etter baserekkefølgen, den inni der. Det er den vi ser der. A på T, G på C. Og så fortsetter det her da. Og nå har vi altså tatt bare et bittelite utdrag av et langt DNA-molekyl. Og du har jo tilsammen i DNA-et ditt i én cellekjerne, så har du altså 3 milliarder
basepar. De fordelt på en vanlig kroppscelle, vanligvis 46 biter, og hvor to og to er lik, og du har altså en fra far og en fra mor på alle de 23 ulike delene, så at det blir vanligvis 46 til sammen. Så kommer det kjønnscellene som er litt annerledes. Det kan vi snakke om en annen gang. Men nu er det altså den rekkefølgen nedover der. Og nå ser du, har jeg den, hvis jeg har den ene siden, så vet jeg også den andre siden, for A skal på T, G skal på C, C skal på G, T skal på A. Så hvis jeg har den ene siden, så vet jeg den andre siden. Derfor er jeg strengt at ikke er avhengig av å ha begge siden. DNA-molekylet er altså dobbelt strandet, det er altså, har to strenger. Det gjør molekylet ganske stabilt, og sånn gjør at det ikke muterer, ikke endrer seg så lett. Du skal komme bort til, i forbindelse med proteinsyntesa, en variant her som heter, som jeg har sagt tidligere, RNA, og den er ikke så stabil. Det er nok den gamleste formen for arvestoff vi har, og det er nok årsaken til at evolusjon, for eksempel på en del virus, går veldig kjapt fordi de har bare RNA som arvestoff. Det er et relativt ustabilt molekyl. Tåler lite. Sånn, men så er det tilbake til den der genetiske koden. Hva er nå det for noen ting? Betrakter jeg som en kokebok her nå. Så ser vi. I kokeboka så har vi altså da DNA. DNA er kokebok. Her står oppskriften. Og ser du nå, nå har jeg altså tegnet bare den ene siden, ikke begge siden, for har jeg den ene, så vet jeg den andre. Og hvis du nå tenker, hvis du går tilbake, ser på det skribleriet her, ser du at vi har 20 ulike aminosyrer, 20 stykk. Så hvis vi skal bruke alle de 20, så kan ikke vi si at en nitrogenbase skal være kodeord eller kodon for en aminosyre. Da får vi ganske enkelt ikke nok. Vi skal ha bruk for 20 stykker, så vi må lage oss 20 ulike koder i DNA-et. Og når vi bare har A, C, T og G, det var G og det var C, så må vi sette sammen denne på en måte så at vi da får nok kombinasjoner, og det greier vi hvis at vi nå leser tre stykker, og tre, da har vi nok, da har vi 64 kombinasjoner, og da har vi mer enn nok stikkord, kodeord, kodons for de 20 ulike aminosyrene som vi trenger. Og det jeg har tegnet her nå, altså det er altså AA, aminoacid, med litt forskjellige farger. Når vi bett dem sammen, så skal det altså at det blir et protein med en bestemt rekkefølge på aminosyrene som gir en helt bestemt 3D-struktur. Så altså 3D-strukturen bestemmes av baserekkefølgen. Den er viktig. Og den skal jeg mase en del på. Så skal vi ta en liten sånn klassisk grøftkjøring her. Når du skal lage deg middag, kaster du kokeboka opp i kasserollen og setter på varmen? Nei, selvfølgelig gjør du ikke det. Derfor så bruker vi heller ikke kokeboka å lage protein av. Det er DNA. Det er noe helt annet enn protein. Det er kokeboka. Det er det vi skal lage. Aminosyrene er ingrediensene. Kokeboka forteller
hvilke ingredienser vi skal ha, og hvilken rekkefølge de skal opp i kasserollen. Hvis du bruker matlagingsmetaforen. Så vær så snill, ikke lag protein av DNA. DNA er kokeboka, der står det hvordan vi skal gjøre det. Ikke, DNA er ikke råstoffet. Så, en gang til. Baserekkefølgen i genet, det gir jo da triplettrekkefølgen, altså de 3 og 3 og 3 og 3, som da koder for ulike aminosyrer. Dermed når vi har triplettrekkefølgen, som bygger på baserekkefølgen, her er jo egentlig det samme, så får vi altså aminosyrerekkefølgen i proteinet. Det gir 3D-strukturen til proteinet, og det gir funksjon til proteinet. Tenk deg den amylasen. Så vi tegner en ny amylase her da. Og vi tegner en lilla en. Tenk deg hvis at amylasen så sånn ut, så får ikke den gjort den jobben her. Det funker altså ikke. Det betyr at du ikke klarer å få tak i glukose. Det er krise altså. Det skal du få en oppgave om. Så merk deg den der, det som står her. Blir du i tvil, blåhold på den. Den er helt, det er bærebjelken der altså. For når du har gjort det, så skal du bare gå inn på biten og begynne å se på hvordan vi gjør kjøkkenjobben her. Hvordan er det at vi henter ut oppskrifter fra kokeboka, tar det med ut på kjøkkenbenken og lager proteiner. Kjøkkenbenken, det er ribosomene i cella. Kokeboka, det er DNA som ligger i cellekjernen. Men vi får ikke lov til å ta med originalen ut. Vi tar en kopi eller et avtrykk av originalen. Og når du ser filmen en gang til, ha det i bakhuet, altså. Kjempeviktig. Og så vil jeg at du skal merke deg at dette her er en svært forenklet versjon, og det dukker helt sikkert opp spørsmål. Og lite av tue vil til store lass. Du kan sikkert, her skjer i hvert fall et spørsmål her, som du kan gå deg fast i, og som kan velte hele greia. Men da tar vi det i etterkant på tomannshånd. Hvis du ikke får noen spørsmål, så er det helt greit det å forbi, altså på jakt etter hovedtrekkene i historien her.